De har vært vår fremste musikalske eksportvare gjennom 25 år, men etter denne verdensturneren så er det definitivt slutt. A-ha gir seg mens de definitivt er på høyden, og høydepunkter har det vært veldig mange av. Noen av de skal du få lov til å se her. Ja, da er ingen tvil om hvem dette her var. A-ha og Magne Furholm, Morten Harket. Velkommen til Sommerjobben. Takk for det. Hvordan er det å se igjen det her, da? Var det ålreit, eller? Ja, det er alltid morsomt å se tilbake gamle videoer. Vi har jo blitt tvunget til det etter hvert nå det siste året. Alle de intervjuene vi gjør, så er det alltid liksom en liten sånn mimrestund involvert. Det har vel litt med mimring å gjøre, avslutningen på 25 år karriere også, Morten. Og nå er det altså definitivt slutt. Hvordan er det å legge ut på en sånn verdensturné igjen? Er det gøy? Er det noe du føler at du har savnet? En ting av gangen. Er det gøy? Det består jo av masse øyeblikk underveis hele tida. Vi tar dem alfabetisk. Mange av de er det. I tillegg så lever jo jeg i en hverdag nå hvor det er rimelig mange konserter jeg skal gjennomføre, så jeg må rett og slett sørge for at ikke jeg blir forkjølet noen steder og sånne ting. Og det er jeg lei av allerede nå, for å si det sånn. Ja, du var betenkt når du kom her i kveld og når jeg sitte ute. Her, sitter vi ute. Hvis du begynner å trekke for mye, så må jeg si folkens, da må jeg ta det med ro. For at han har jo egentlig stolen min. Altså, det er jo programlederstolen han sitter i. Men det var den eneste stolen Morten Harket ville sitte i. Og sånn var det. Så jeg rakk å bli primadonna før Ja, du gjorde det. Men dere må jo fortelle, dere skal spille en helt spesiell konsert i Royal Albert Hall. Og det er jo liksom 25-årsjubileet for Hunting High and Low. Dere skal spille hele albumet. Fra A til Å, så det er vel sånn sett første konserten vi starter med Take On Me noensinne, vil jeg tro. Jeg kan ikke huske å ha gjort det. Det er sånn plata her i hvert fall. Okay. De planlegger uten meg, skjønner du. Det blir en ganske spesiell konsert selvfølgelig for oss, og vi har gjort det vi kan også for å skille den fra resten av den store turneen. Altså, det er jo 3 ting som skjer nå i hovedsak. Det er stadionkonserten i Norge, som er helt annerledes og spektakulære for seg. Og så er det da den jubileumskonserten i Royal Albert Hall, som blir da veldig sånn strengt konseptuelt med å spille den første plata vi ga ut fra A til Å. Og så kommer da den store turneen til høsten, som igjen blir da annerledes. Så vi varierer litt på den måten. Slutter jo med et brak i Oslo Spektrum. Det er der det skal skje, og det blir jo spennende med disse konsertene nå i Norge. Men dere skal aller først til Japan, og dere har utrolig mange fans i Japan. Det er liksom en av de beste markedene til alle. Ja. De skriker fælt der, gjør de ikke det? Vi hadde jo faktisk også håpet å få med oss mer enn Japan, men vi rekker det ikke mer, så det blir jo i hvert fall Japan. Heldigvis.
Vi var der jo, det er ikke så lenge siden vi var der, og ja, vi gleder oss til det. Et par dager til nå, så ja, du drar i morgen, du. Jeg reiser i morgen. Ja. Og bare legge til det at Paul Waaktaar Savoy er jo ikke her, og det er ingen som vet hvor han er. Sist observert i Vi fikk en Italia. annen Paul i stedet. Så jeg tok en stand-in, så det er fremdeles Paul, Mags og Morten. Det er jo sånn det skal være. Hvis dere ser tilbake på disse 25 årene, er det noen perioder som skiller seg ut, som er mer morsomme enn andre? Det har jo vært sine ups and downs gjennom karrieren til han også. Ja, men det, det er, men altså når vi i forskjellige områder, så kurven ser jo forskjellig ut alt etter hvilket land du går inn i. Så når vi for eksempel var ute av mediebildet etter den første store bølgen, så sklei det mer ned i denne delen av verden. Mens det åpna seg i mye større grad i for eksempel Sør-Amerika, hvor vi hadde en fantastisk runde før vi for så vidt takket for oss forrige gang vi gjorde det. Da sklei det på en måte bare ut. Vi var i grunnen litt slitne på alt. Men ikke som kreativ. Det ble jo en veldig kreativ periode for alle sammen. Vi var jo i full sving med andre ting. Så denne gangen, når vi nå kan se tilbake på nye 10 år i hvert fall, opplever jeg nok annerledes. Vi opplever på en måte at vi blir spurt om det hele tiden, men på en måte så er koppen full, og det kjennes bra, Ja, rett og slett. er det definitivt? Altså, Ja. det nytter ikke å friste Nei, men om noen år, og så nei, men liksom- comeback-konsert, og så er det i gang igjen, liksom. Nei, men du kan alltid spekulere i det. Det kan vi også. Og vi kan jo ikke si at det aldri vil skje, men det er slutt. Dette er ikke noe tøys fra vår side. Det er over nå. Vi trenger det. Det kjennes riktig. Vi kommer til å ha sagt farvel så mange ganger i løpet av det året her at vi er ferdig med det. Ja. Men dere har jo vært gjennom 25 fantastiske år. Er dere litt overrasket, skråstrek bekymret over at det ikke har grodd mer bak AHA? Du har jo selv kalt AHA for norsk landslag i musikk, Magne. Har jeg det? Jeg mente vel egentlig at vi av og til følte oss som om vi hadde liksom norsk landslagstrøye på når vi var ute. Men forhåpentligvis så tror jeg tror det er veldig mye bra talenter i Norge. Vi har skrevet historie ved å være de første. Vi skriver oss nå på en måte, om ikke ut av historien, så setter vi i hvert fall en stopper for det med det som vi håper blir de mest spektakulære showene våre noensinne, nå på stadionkonsertene i sommer. Vi skal faktisk ha med oss samme produksjonsstørrelse som vi hadde i Rio de Janeiro foran 200 000 mennesker der. Så vi har slått på stortromma og gjør det vi kan for å gjøre dette til et verdig farvel og en heidundrende fest. Hva var spørsmålet igjen? Det var, jeg ser du begynner å bli utålmodig. Du kan få et nytt nå begynner alle å Jeg begynner å se på klokka. Tida går. Men dere hjelper jo Jeg da. synes han sa mye fint. Ja, han sa veldig mye bra. Og dere hjelper jo også nye norske artister da med dette populært kalt Jo, det var nemlig det. For AHA. Og det var vel det du skulle inn jeg på der, tror Magne. nemlig det at det forhåpentligvis kommer det mange nye norske suksesser etter oss. Det vi har gjort, det vil alltid stå fordi vi var de første. Og nå sier vi farvel, og da er det også selvfølgelig sånn at det er plass til andre å få fokus. Vi har alltid fått mye fokus når vi har vært ute og turnert verden over. Og nå går vi out with a bang, og så får noen Vi håper andre at ta over. Bibelen ikke har rett akkurat der, at de første skal bli de siste. Ja, tiden vil gjenstå. Tiden vil iallfall Tiden vil vise. gjenstå, faktisk. Tiden vil vise. Jeg blir litt forvirra når jeg ikke sitter på den faste plassen min. Men altså, Morten, nå må jeg ha den tilbake. Altså, Ja, sånn er det det kommer bare. snart, det Jeg har kommer et program jeg skal prøve å få gjennomført her. Jeg vet ikke om dere har noe forhold til sommerhits, gutter? Er det noen sånne favoritter dere har der? Sommerhit. Ja, noe som folk går og nynner på hele sommeren igjennom. Det er ikke lov å velge seg selv, selvfølgelig. Siste jeg husker er In the Summertime. In the Summertime, ja. Det var Mungo Jerry, det med verdens det er- største skinnskjegg. var det Ja, ikke ja, det? så du er ikke like gammel som meg? Nei, for all del. For all del. Nei, for all del.